Never trust a hoe. Det var så varmt med lue. Hei folkens! Jeg elsker at vi gjør under dyna så ofte for tida, fordi at jeg elsker disse videoene her! Og jeg elsker at Snapchat har oppdatert profilinnstillingene for vi som har verified-merket på Snapchat. Fordi at på den offentlige Snapchatten så kan man ikke svare på det som blir lagt ut, eller man kan jo svare, men da må den som eier brukeren ha en åpen Snapchat. Og det er det veldig få som har, for da renner det jo inn jævlig mye snaps. Så jeg la jo også ut et Snapchat-bilde hvor man kunne skrive spørsmål under dyna, og det bare hølja inn, jeg bare woohoo! Jeg vil også bare si at neste under dyna mest sannsynligvis skal bli spilt inn med en jordmor, som vil si at dette er en person som kan alt om prevensjon og graviditet, mensen og everything, så jeg gleder meg veldig mye til hun skal være med. Men nå så skal vi kjøre i gang med en under dyna, og jeg er kjempeklar! Er det normalt å få den feelingen av at man har lyst til å pule helt random på dagen? At du liksom føler at du bare får helt sykt lyst til å pule? Har fått det sånn en gang. That's called horny, darling. Da er du kåt! Det er helt normalt. Hvorfor tror du gutter liker å ta på puppene og rumpene til jentene? Spurte læreren min om det. Han sa det var instinkt. Oh yes, det er instinkt. Instinktet er at en mann skal finne seg en kvinne og befrukte det, og at blikket automatisk går ned til puff, fordi at det er instinkt. Så det er helt riktig. Er det meningen at det skal være vondt slash ubehagelig å dra ut en tampong? Kleint å spørre mamma. Skjønner at det er kleint å spørre mamma, men mamma har de beste rådene, bortsett fra meg. Det er ikke meningen at det skal gjøre vondt eller at det er ubehagelig, men det er ikke farlig at det er vondt eller ubehagelig. Grunnen til at det kan være litt vondt er fordi at du mest sannsynligvis ikke blør nok, og at den da blir tørr, og når du drar den ut da, så gjør det jo vondt. Men det finnes heldigvis tamponger med forskjellige størrelser etter hvor mye du blør. For min del så er det veldig sånn at jeg må kjøpe en måned en rosa, en annen måned en grønn, en annen måned en blå, kommer helt an på. For jeg har aldri hatt irregular mens, for å si det sånn. Dritirriterende, men sånn er det. Så når du går i butikken og handler og prøver å finne en OB, så finn etter der det er færre dråper på boksen. Det betyr at da er det for de som blør mindre. Alle vennene mine har pult noen, men jeg føler meg ikke litt klar for det engang. Kommer det til å komme av seg selv, eller må man gjøre noe? Du må absolutt ikke gjøre noe. Det kommer av seg selv når du blir mer trygg på deg og personen du skal ha sex med, så slapp helt av. Det viktigste for meg er at man ikke skal rushe inn i noe. Jeg gjorde ikke det, og jeg setter så pris på det den dag i dag. Jeg har nevnt det mange ganger, men hvis du ikke vet det, så ventet jeg et år når jeg var i forhold med å ha sex, fordi jeg var ikke klar. Og det var sykt digg og bra. Og koselig og fint. Og jeg bare tenker sånn, hvis jeg bare hadde gått på fylla og bare pult best og sånn med en gang, så hadde jeg husket det for alltid. Jeg er glad for at min første opplevelse var bra. Hvordan skal man gå frem før man har samleie? Mange lurer nok på det og er redde for det. Jeg er helt enig. Jeg husker ikke helt hvordan det var da jeg var 15-16. Det som er veldig viktig, først og fremst, er jo at man er sammen om det. Altså, den beste følelsen jeg visste, det var jo når jeg var i et nytt forhold med en gutt, og så satt vi og så på film, og så var det litt sånn, åh, jeg har så lyst til å ha sex nå, eller jeg har lyst til å prøve, se hvor langt det kan gå. For min del så er jeg veldig glad i at sex bare skal skje av seg selv, og det er derfor jeg ikke er noe glad i å sitte på Tinder og bare komme over hit og ha sex. Jeg har aldri vært den typen, eller at det skal skje av seg selv. Fordi da synes jeg at sexen blir mye bedre og mer pirrende. Men hvis du på en måte vet at kjæresten din er klar for det, og du kjenner at du begynner å bli klar for det, så går det an å bare begynne å stryke litt, eller spune, så begynner man å ta litt forsiktig på hverandre, og så leder det ene til det andre, og så whoops! You got laid. Og det er helt normalt. Selv om du er 100% trygg på partneren din og 100% trygg på deg, så er det normalt at man føler at man vil gjemme seg litt bort når man er naken, og at man kanskje vil ha sex med lyset av, og liksom, og det er helt greit. Finn dine måter å ha sex på. Jeg gruer meg til mensen. Bør jeg det? Nei, du bør ikke grue deg til mensen. Mensen er så flott, helt naturlig, og det viser at du er skjønnsmoden og er klar for å få barn. Ikke at du skal få barn når du er 12 år, men det betyr at du trer inn i de voksnes verden. Velkommen, velkommen. Mensen er når du blir veldig fort vant til. Det kommer og det går, og det kommer og det går. Og det finnes apper som tracker når mensen kommer og sånn. Som regel ikke det første året når du har fått mensen for første gang, så er det ikke helt sånn. Da kommer det veldig uregelmessig for at kroppen tilvender seg. Men mensen, det er som å ha på deg truse på morgenen. Det blir en rutine. Du blir vant til det. Er du en av de som kanskje kan få litt mensensmerter, så finnes det tabletter mot det. Det finnes tips og råd om varmeputer, varmeflasker. I promise you, det kommer til å gå kjempefint. Snakk med mammaen din. Ha et åpent forhold med mammaen din om mensen, fordi hun har hatt mensen. Alle kvinner har hatt mensen, så I promise you.
gå til din mor. En venninne av meg synes det er godt å ta seg nedentil, og hun er 11 år. Er det farlig, slemt eller ulovlig? Absolutt ikke. Det finnes ingen aldersgrense på når du kan begynne å utforske på din egen kropp, ta på deg selv, føle deg fram, lukte deg fram. Så kjør på! Jeg begynte også veldig tidlig med det, og jeg fikk orgasme veldig tidlig, og jeg husker at jeg fikk også skyldfølelse, og jeg husker at dette her er ikke lov. Men det er det. Det er helt lovlig, så det trenger du ikke å tenke på. Det er bare kroppen sin måte å si at thank you, I need this. Men bare pass på at ikke gjør det sånn på skolen eller når du er blant masse folk, fordi det gjør man bare ikke. Man er hjemme og alene eller med en kjæreste når man gjør det da. Gud, så flaut. Men hvordan vasker man seg egentlig der nede? Og generelle tips til hvordan fjerne vond lukt. Skjønner at det kan være flaut, så her kommer jeg og redder deg. Det finnes mange måter å vaske seg på. Jeg sleit en del med vond lukt for noen år siden, og jeg fant ut av at det var fordi at jeg vaska inni tissen med intimsåpe. Det skal du ikke gjøre. Intimsåpe er kun til ytre kjønnsorgan og oppå tissen, for at rundt tissen sånn, så er det pH og alt det greiene der, ikke sant? At det skal være nøytraliserende. Det er viktig for Fifi, for at Fifi skal ha det bra. Men det som er så fint med vår lille Fifi, det er at den renser seg selv. Så for min del så bruker jeg bare vann. Og jeg har brukt vann i et år uten å bruke såpe på Fifi, og det går kjempefint. Skyller til med litt inni Fifi med vann også. Ikke veldig, men sånn litt grann sånn, bare move litt på leppene og bare sånn blablabla, liksom skyller med vann. Helt nydelig. Perfekt. Kjenner ingenting lukt. Ingenting. Selvfølgelig kan jo det være at jeg er heldig med det. Noen sliter jo veldig med vond lukt, og da kan det jo være grunner til det, som såpe, bakteriell vaginose. Men hvis du er en person som sliter mye med vond lukt, så kan det være for eksempel prøv å gå med bomullstruser, fordi hvis du går med string som er sånn silke for eksempel, det er det verste som finnes for Fifi. Det er ikke Fifi glad i. Hvorfor er jeg så synd på de som heter Fifi? Men tissen din liker å ha luft. Den trenger luft, så sov naken helst. Da kan den få masse luft. Og bomullstruser, for da den bomullstrusene puster, og det også kan hjelpe mye. Lukt. Ellers, hvis det er et ganske stort problem for deg, så vil jeg tatt en tur til helsesøster på skolen eller legekontoret. Jeg tror jeg vet hvorfor jeg er så jævlig varm nå. Jeg har jo trent i en halv time, jeg er helt død. Det kommer Nelly blir sunn, hvor jeg skal prøve å være fit i 28 dager forresten. Kanskje et rart spørsmål, men når vet man at sexen er over? Haha, er det bare liksom noe man vet? Sexen er over når du vil at sexen skal være over. Noen sier jo at når du har fått orgasme og gutten spruter og jenta kommer og alt sånt der, så er sexen over. Men mange fortsetter etter det for flere orgasmer. Noen gir seg før man får orgasme fordi man ikke får orgasme, men bare koser seg med klåing eller sånne ting. Men for min del så er sexen over når jeg kommer, fordi jeg synes det er vanskelig å komme flere ganger, og min tiss, samtidig som en guttetiss også, blir ganske ømme etter man har kommet. Det er sånn at hvis du tar på en guttetiss etter han har kommet, så blir han sånn, ikke sant? Da blir noe mer, det blir jo pikkhue mer sensitivt enn ballene, det er helt sykt. Men da kan man vente i 5-10 minutter, og så kan man prøve igjen. Sex er befriende, det er ikke noe fasit, bare gjør det fordi du vil og at du synes det er koselig. Ikke tenk så mye over at det er et skuespill og da er du ferdig på en måte. Har du noen gang trodd at du var gravid? Ja. Altså sånn ser, mellom 15 og 20 årsalderen så trodde jeg at jeg var gravid hele tiden, fordi jeg var dårlig til å ta p-piller. Jeg tok mye graviditetstester, og jeg har tatt mye nødprevensjon opp igjennom, og det er ikke bra. Når er det normalt skjeve seg nedentil? Når begynte du? Sorry hvis det er litt rart spørsmål, elsker deg. Thank you. Ingen spørsmål er rare. Jeg forstår at dere lurer, fordi skolesystemet, det suger jo. Du kan begynne å shave deg akkurat når du har lyst til å begynne å shave deg. Jeg prøvde for gøy da jeg var, det var før jeg flyttet fra mamma, så da må jeg ha vært 12-13 år eller noe. Og det var fordi at jeg shavet meg sammen med en venn, og hun hadde litt grovere hårvekst enn jeg hadde. Jeg hadde jo dun på hele kroppen frem til jeg var 21 eller noe sånt nå, så jeg shavet meg ganske sjeldent da. Eller på tissen så bare... Ikke sant? Det var jo en hel skog. Men jeg tenker at hvis du vil være en kropp uten hår, så shaver du deg når du selv føler at du trenger å gjøre det, på en måte da. Jeg tar leggene mine en gang annen måned, helt ærlig. Altså, jeg bryr meg ikke. Men under armene så shaver jeg hver gang jeg dusjer nesten, fordi at svettelukt setter seg veldig ofte i armhulehår. Og jeg vil jo ikke gå rundt og lukte svett, eller sånn. Hei, Nelly. Hvis jenter onanerer, kommer det ut noe av hennes vaginal da? Jeg fant et lite punkt her hvor det står. Når jenter får orgasme, blir skjeden enda mer våt enn den var i opphisselsesfasen, og skjedesekkere kan sive ut. Altså, det er juices som du har inne i din vajayjay fra før av. Skjedesekkere spruter ikke ut. Det er ikke vanlig at det spruter noe ut av skjeden. Men så er det også noen jenter som kan squirte, og her står det. Noen jenter kan rett før, under eller rett etter orgasmen få det som kalles squirting. Dette kalles også å sprute, eller kvinnelig ejakulasjon. Noen gjør dette ofte, noen bare av og til, mange
men mange opplever det aldri. Jeg har aldri opplevd det. Om det er fra kjertlene, så er teorien at kjertlene danner en tynn, klar væske som tømmer seg i urinrøret ved sterk stimulering. På grunn av plassering kan det lukte svagt av urin, men ifølge denne teorien er det ikke det. Og det er det jo en myte om at squirting for jenter er tiss, og det er det jo ikke, som det står. Hei Nelly, jeg fikk mensen 9. april i år. Hadde de sånn cirka en uke, og har ikke hatt det siden. Er det noe galt? Nei. Som jeg sier, så er det veldig vanlig at det første året, første halvannet året, så kommer ikke mensen regulert, fordi at kroppen din driver og vender seg til å få mensen. Så det er helt normalt, slapp helt av. Det er ganske mange som lurer på det faktisk, så du er ikke den eneste. Har du noen gang hatt en seksuell drøm, og så våkner du og vil ikke sove mer? Nei, men jeg har våknet av at jeg gnir meg mot madrassen og får en orgasme. Det kalles våt drøm, det er også mange gutter som får det, og det føles, ja, fin måte å våkne på. Det ekleste en gutt har gjort med deg. Det er ikke så veldig mye greier som har vært så ekkelt, men det var en gang jeg var i et forhold, og så sa jeg, altså jeg har aldri likt å svelge sperm, jeg synes det er ekkelt, men jeg kan være veldig for sånn, ja, du kan sprute meg på magen, for eksempel. Og det trodde han at han gjorde, men så kom det meg rett i øyet. Det var ikke så deilig, synes jeg. Heldigvis fikk jeg ikke pink eye, det er jo noe man kan få når man får sæd i øyet. Dette er hvorfor jeg er glad for at dette er anonymt. Hvilket hull skal tampongen i? Det finnes 3 hull på en kvinnelig kropp. Anal, der hvor penis skal inn, eller fingre, der du blir penetrert. Og så finnes det et urinhull. Urinrøret ligger rett over hullet hvor tampongen skal inn i. Det er mange som tror at det hullet i vagina, altså der du kan putte fingre eller penis inn, er der du tisser gjennom. Det er feil. Det finnes et bitte lite rør over, jeg kan vise her, det bitte lille røret over vagina der. Der kommer tisset ut, og tampongen skal inn i hullet i midten. Altså det største hullet. Blir man gravid hvis man har sex uten kondom med p-stav? Dette er noe jeg kan snakke med jordmoren om, men det finnes en sjanse for alle prevensjonsmidler. Det er faktisk spiral som er det mest sikreste du kan bruke. Så det finnes en sjanse, ja, for at du kan bli gravid, men selvfølgelig mye mindre sjanse enn uten noen ting. Hva tenkte du rett før du skulle ha sex for første gang? Jeg hadde vært sammen med den fyren her da i 1 år. Jeg var 15 år gammel, og vi var på besøk hos noen kompiser av han. Og vi hadde småsnakket litt om at vi skulle ha sex og sånn, men det skjedde liksom aldri. Og så husker jeg at vi var der og så på film, og så strakk han ut hånda til kompisen, og så fikk han noe i hånda, og jeg bare sånn. Og så jeg at det var en kondom, og jeg tenkte bare sånn. Nå skjer det. Nå skal jeg ha sex for første gang. Hva som skjedde rett før vi hadde sex, det husker jeg ikke. Om vi sa sånn, skal vi ha sex nå? Eller, jeg husker ikke, men jeg husker at jeg rei for første gang da jeg hadde sex. Det var første stillingen, og jeg satt meg opp på han, og han var kjempeforsiktig. Han hadde heller ikke hatt sex før, så vi var 2 jomfru, det var veldig fint. Men jeg husker at det var veldig trygt, fordi det var med en kjæreste jeg hadde hatt i 1 år, så for meg var det en veldig fin opplevelse. Jeg er 17 og begynner å stresse med å miste jomfrudommen, for alle rundt meg har det. Hjelp. Og jeg synes det er så trist, fordi det er jævlig mange jenter spesielt som skriver det her, at nå har alle vennene mine hatt sex, jeg har ikke det, jeg føler meg ikke klar, hva skal jeg gjøre? Det er ganske lite jeg får gjort, men jeg skjønner, jeg forstår presset. Jeg kjenner flere jeg som er langt over 20 som ikke har hatt sex, og det er mye mer naturlig og normalt enn du tror. Altså jeg tenker jo at hvis det er venner dine som har hatt sex og ikke du, så er det jo på en måte ikke venner hvis de dømmer deg for at ikke du har hatt sex. Men jeg skjønner det her så jævlig, men jeg tror du bare må gå inn i deg selv og finne hva slags verdier er det som er viktigst for deg. At du selv skal ha sex når du vil, eller at vennene dine, altså at du skal ha sex fordi at vennene dine vil det. Men det er jævla press om å være normal. Jeg synes det er så bullshit. Men jeg vil bare si at jeg føler den, jeg vet hvordan du har det. Det er ikke gøy i det hele tatt. Men vennene dine er venner av en grunn, og hvis de ser at du ikke er klar for det, så synes jeg det er rart at om de spør deg om du skal ha sex snart og sånt, bare si det til de slutter å spørre meg. Nei, og hvis det er noen random som bare har hatt sex, eller så si ja da, hvis det føler deg enklere. Hvordan fortalte du foreldrene dine at du mistet dommen? Jeg fortalte det aldri. Er det normalt å ha utflod når man ikke har mensen? Ja, det er normalt. Noen har såpass mye utflod at de er avhengig av å ha sånne utflodlapper, på en måte, det er ikke det det heter, etter truseinnlegg. Ganske mange som bruker det hver eneste dag fordi at de sliter med mye utflod da. Jeg kommer for fort, dama blir lei. Og det her også er det faktisk noen gutter som skriver. Jeg kan forstå at hun blir lei, men hun må også ha en forståelse for at det ikke alltid er like lett. Men det finnes masse tips og triks faktisk for å få en gutt til å holde seg lenger. Enten skal du la være å tenke på hvor deilig dama de er, selv om det kanskje kan være vanskelig. Du kan også runke og få orgasme
orgasme en time før dere har sex, eller rett før dere har sex, så holder du lenger. Du kan også runke oftere. Jeg lover deg, google litt. Det er masse tips og triks man kan gjøre. Hvilket hull skal man knulle i? Det hullet man skal knulle i er der du putter inn tampong. Du kan også knulle i rumpa også. Har du noen gang vært forelsket i en med samme kjønn? Jeg har ikke vært forelsket, men jeg har vært nysgjerrig. Det har jeg også kjent på i senere tid, men så har det på en måte aldri blitt noe mer. Jeg kan være nysgjerrig på en jente, og så kan det bare... Nei. Og kvinnekroppen tenner meg ikke. Men jeg er åpen om det, jeg er open-minded. Skjer det, så skjer det, I don't know. Jeg går ikke på en måte inn på Tinder for å finne meg en jentekjæreste, på en måte da. Fordi at jeg har ikke noe interesse av det. Hva kan skje hvis du sover med en OB hver natt under mensen? Det som kan skje er at du kan få sopp. Det er ikke så bra å ha OB inni tissen mer enn 8 timer av gangen, fordi at det fort kan utvikle seg sopp på grunn av bakterier og at det blir klamt. Så jeg anbefaler alle å sove med en nattbind da når de har mensen. Hvis man har sopp i underlivet og ikke gjør noe med det, hva skjer? Er det farlig? Går det vekk uten å gjøre noe med det sikkert? Sopp kan gå over av seg selv, men det går mye fortere over hvis man gjør noe med det. Og hvis man velger å ikke gjøre noe med soppen, men bare la det gå over av seg selv, så er det veldig viktig at tissen din får hvile, og at den får mye luft. At ikke du går med disse trusene som jeg snakket om i sted, men at med bomullstruse, og at du sover naken. Hvis man har mensen, men går på p-piller, kan man ha sex da, eller må man bruke kondom? Altså det som er greia er at når du går på p-piller, og du får mensen, så du får ikke mensen når du går på vanlige p-piller, men du får det når du tar disse sukkerpillene, som er liksom nederst på brettet som regel. Disse pillene er det ingenting i. De gir ikke kroppen din noen ting. Derfor får du mensen. Fordi at det som p-pillene gjør da, det er jo at de lager en slags slimhinne som gjør at sæden ikke når inn til livmor. Så disse sukkerpillene er bare piller som gjør at du skjønner hvilken dag du er på når du skal begynne på p-pillen igjen. Fordi at hvis man går en... Det er jo veldig fort at man glemmer når man begynte på den uka man ikke skulle ta p-piller, ikke sant? Så de sukkerpillene da som finnes nederst på p-pillerbrettet, finnes det ikke noen hormoner i, ingenting. Det er derfor du får mensen. Så ja, hvis du har sex da, så kan du bli gravid. Og det som er greia er at hvis du glemmer p-pillene på en mandag og begynner igjen på en tirsdag, så må du vente en hel uke før du kan ha sex igjen, fordi at da på en måte den hinna har blitt brutt litt ned, og er ikke full sterk nok før det har gått en uke da. Jeg får ofte diaré når jeg har mensen, er det normalt? Forresten, jeg legit elsker deg. Thank you. Det er kjempenormalt. Bæsjemage, mensenmage, som jeg kaller det. Jeg får også alltid, jeg må alltid bæsje sykt mye når jeg får mensen. Og jeg vet ikke helt hvorfor det er sånn, men det er, kroppen er rar, og ja, så det er ganske normalt. Det er så jævlig irriterende, for da har du jo OB, og så må du bytte OB hver gang, og det er bare gris. Yes, dere, men jeg tenker at vi avslutter under dyna der. Jeg følte at den ble veldig informativ nå, og det er bra. Men jeg håper at dere likte videoen, og jeg håper at dere gleder deg til når jeg skal få med en jordmor. Jeg kommer til å legge ut spørsmålsrunde på Instagram og på Snapchat, så du skal følge meg der hvis du har noen spørsmål. Og så kommer jeg til å legge ut et bilde hvor dere kan svare på spørsmål. Så hvis det ikke har kommet noen da, så er jeg ikke klar. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere husker, gi den en tommel opp, og så snakkes vi in the next video. Gjerne kommenter i kommentarfeltet om det er noen videoønsker dere har, så skal jeg prøve å få den til. Snakes! Yeah.